alle sammen. Jeg vil først at du skal se for deg at du er 12 år og får mensen for første gang. Det pågår forandringer i kroppen, og ingen har forklart deg hvorfor du får blod i trusa. Likevel er det som skremmer deg mest, at du blir kastet ut hjemmefra når du forteller det til de voksne. Du er uren. I de neste 5 dagene skal du bo i en hytte uten vindu, oppvarming eller ventilasjon. Om sommeren er det varmt i hyttene. Om vinteren er det kaldt. Alt for kaldt. De dårlige hygiene- og ventilasjonsmulighetene krever liv. Du risikerer å fryse ihjel eller pådra deg livstruende infeksjoner. Du risikerer å bli voldtatt. Likevel får du ikke komme inn i hjemmet ditt. Ikke før mensen er ferdig for denne gang. Du får ikke gå på skolen, du får ikke lese bøker, du får ikke røre mat. Du får høre at frukt og planter råtner og dør hvis de berøres av deg, en menstruerende kvinne. Dette er realiteten for mange jenter og kvinner i Nepal. Jeg heter Lene Elisabeth Eide, og jeg er gründeren av CleanCup. Og jeg står her fordi vi må snakke om kvinnehelse. Vi må snakke om menstruasjon. Vi må snakke om hvordan mensen holder kvinner over hele kloden tilbake. For den er blodig, den er slimete, den er rød eller brun. Den kommer i fossefall eller som dråper fra krana på hytta som lekker litt. Den, mensen, tante rød, jordbæruka, den månedlige. Vi må snakke om mensen fordi det henger en tåke, tjukk av skam og tabu over fertile kvinners månedlige fysiologiske blødning. Dessverre er mensen noe som holder kvinner over hele verden tilbake. I afrikanske land som Sør-Sudan, Uganda, Kenya og Ghana, i asiatiske land som Bangladesh, India og Nepal, og i land som Norge. I mange afrikanske land opplever jenter sosial isolasjon, manglende skolegang og økt helserisiko. Det er myter som står uprøvd og skaper unødvendig stor psykisk belastning på unge jenter. Jeg har nettopp kommet hjem fra Uganda, hvor jeg har jobbet med menstruell helse. Der koster i gjennomsnitt en pakke med engangsbind $1. Mange familier lever for mindre enn det per dag. Det er en urimelig kostnad, og det blir som om vi skulle ha betalt 850 kroner per pakke med bind. Og jeg vet ikke med dere, men jeg synes det var kjipt nok å betale 35 kroner for det. Det er mange myter knyttet til menstruasjon, og mytene har store variasjoner fra landsby til landsby. I enkelte landsbyer så får damene høre at det betyr ulykke for babyene hvis de holder en baby mens de har menstruasjon. Andre steder så lærer jentene fra de er små at de ikke må finne på å gå i åkeren mens de har menstruasjon, for de kan ødelegge avlingen. Mange kvinner er enige om at man ikke burde bruke prevensjonsmidler for å hoppe over mensen, fordi det er urent og farlig blod som da ikke kommer ut av kroppen. Min samarbeidspartner i Uganda fortalte meg at det ikke er uvanlig i det hele tatt at jenter ned i 15-årsalderen selger sex til eldre menn i bytte mot bind. De har ikke råd. Dette gjelder spesielt jenter og kvinner i flyktningleire. Det er kvinner som er sårbare og er i en sårbar situasjon fra før. Såkalt transactional sex fører til høyere ungdomsgraviditetstall. Det fører til økt AIDS-smitte, og likevel kaller disse kvinnene det gjerne for survival sex. I Nepal er shapadi en gammel tradisjon. Det var den jeg beskrev innledningsvis, hvor du som menstruerende ble forvist til en hytte. Regjeringen har nylig forbudt det, men på mange steder lever tradisjonen fortsatt. I Bangladesh er de fleste fabrikkarbeiderne kvinner, og over 60% av de som ble spurt fortalte at de jevnlig bruker fyller fra gulvet som improviserte bind. Disse er gjerne nylig farget og fører til infeksjoner. Mer enn halvparten av kvinnene som ble spurt går glipp av flere dager jobb i måneden. Siden disse kvinnene får betalt per plagg, så fører disse sykedagene til en stor økonomisk ulempe for dem og deres familier. I India regner man med at 23 millioner jenter dropper ut av skolen hvert eneste år på grunn av manglende tilgang på sanitærprodukter. Og de som går på skolen får gjentatte infeksjoner på grunn av gjenbruk av tøyfyller som bind. Jeg kunne fortsatt denne listen, men så vil jeg vende blikket hit, til Norge i 2019, for hvordan står det egentlig til her hjemme? I Norge har vi gode forutsetninger for å ha god helse. Likevel møter vi en rekke utfordringer på helsefronten. Tradisjonell medisin forsker
forskning bruker fortsatt mannen som norm for forskning, diagnostikk og behandling. Historisk har sykdommer som i størst grad rammer menn fått størst oppmerksomhet. Og hvordan tror dere da det står til med forskning på sykdommer som er knyttet til menstruasjon, endometriose, adenomyose, menorragi? Sykdommer som ingen egentlig har lyst til å forske på, eller snakke om, eller diagnostisere. Forskning på kvinners helse har blitt nedprioritert. Det gjør at samfunnet har mangelfull kunnskap om sykdommer som begrenser kvinners liv. I en artikkel fra 2017 skriver Helse-Norge at kraftige menstruasjonssmerter bidrar til å senke livskvaliteten. Likevel tar det i gjennomsnitt 6 til 7 år å få endometriosediagnosen, og det er til tross for at hele 2% får påvist behandlingskrevende endometriose i løpet av livet. Jeg har holdt foredrag hvor jenter etterpå har kommet og fortalt meg om så kraftige menstruasjonssmerter at de har besvimt og blitt hentet i ambulanse, og senere fått kjeft av ambulansepersonellet fordi det bare var mensen. Jeg har snakket med jenter som har blitt sendt hjem fra legen med en Ibux og en beskjed om at det må vi bare tåle. Flere av de med symptomene har betydelig fravær fra jobb og skole. Det er et mysterium for meg hvordan en slik skjevfordeling får fortsette når man ser på omkostningene, ikke bare for de enkelte kvinner, men for samfunnet. Og det er ikke bare legene som bagatelliserer disse smertene og ubehag. Gymlærere med alt for lite kunnskap om sykdommer knyttet til menstruasjon sier at trening er bra når man har mensen. Men er det egentlig det? Det er gjort alt for lite forskning på kvinnelige idrettsutøvere. Men en studie gjort ved Norges idrettshøyskole viser at kvinnelige håndballspillere har høyere risiko for alvorlige kneskader den uka de har mensen. En svensk doktorgrad som undersøkte 30 svenske fotballag, kvinnelige fotballag, viser også at skadefrekvensen er høyere i forbindelse med menstruasjon. Det er mer enn 40 millioner kvinner som spiller fotball i mer enn 100 land verden over. Skader er ikke et ukjent fenomen i sporten, men vi vet ikke mye om hvilke faktorer som påvirker risikoen for skader. Det er på tide at vi tar kvinnehelsen på alvor. Av og til så er det folk som kommer bort til meg og spør hva er det egentlig du snakker om, Lene? For det er jo ikke noe stigma eller tabu i Norge i 2019. Men jeg tror det er mange som står her som med meg kan huske den rødmen i skinnet når man var på vei til do på skolen og sneik med seg sekken og kom seg hele veien til døra før læreren spurte hvorfor skal du ha med deg sekken hvis du bare skal på do? Det er også svært mange kvinner som opplever en bagatellisering av sine følelser. Følelser som sinne eller tristhet avfeies med en enkel setning. Har du mensen, eller? Og plutselig er man så liten. Følelsene våre skal tas på alvor uten å møtes med spørsmål om PMS. Tabu rundt menstruasjon og manglende kunnskap er ikke fastsatt til en fast geografisk plassering, kultur, religion eller til og med tid. De fleste kvinner menstruerer, omtrent hver 28. dag i 5 dager av gangen. Til enhver tid er det over 330 millioner mennesker som blør. Likevel så er det mye tabu knyttet til menstruasjonen. Det er en normal biologisk prosess hos oss, like normal som at skjegget gror hos mange menn. Det er nesten komisk at jeg må stå her og snakke om normalisering av noe som berører halvparten av verdens befolkning før eller siden. Så nå vil jeg at du skal se for deg livet ditt. I Norge, i 2019, uten tilgang på produkter for å håndtere menstruasjon. Ingen bind, ingen tamponger, ingen menskopp. Kanskje til og med uten tilgang på dusj for å vaske av deg blodet som renner. Hvordan hadde du gjennomført hverdagslige aktiviteter? Hadde du gjennomført de i det hele tatt? Dette er heldigvis noe de fleste av oss slipper å tenke på i Norge. Alle jenter og kvinner fortjener den tryggheten. Det er mange utfordringer knyttet til mensen, og stigma og manglende tilgang på sanitærprodukter er bare noen av dem. Heldigvis er det mye vi kan gjøre, og jeg vil bedre begynne nå. Vi må sette fokus på de utfordringene som kvinner og jenter over hele verden står overfor på grunn av vår menstruasjon. Vi må fremme god menshygiene og bryte ned tabuene rundt vår månedlige blødning. Snakk mer om mensen, for åpenhet fremmer åpenhet. Snakk høyt og tydelig, bokstavelig talt. For hvis vi viker med blikket, hvis vi snakker lavere, og hvis vi mumler,
så smitter det. Men snakker vi høyt og tydelig med hodet hevet, så smitter det. Tusen takk, Elisabeth.